dag så har vi trening først klokka 10:30, tror jeg. Og så blir det noe frokost, og så fortsetter vi med litt yoga I dag, tror jeg. Ellers så skal jeg bare hjem og slappe av, tror jeg. Det ikke så mye annet. Grunnen til at jeg valgte FC Midtjylland var at det en fantastisk stor klubb. Nivået høyere I Danmark enn det I Norge. Så jeg følte jeg måtte teste ut det. Se hva jeg kan få ut av det for å ta det neste steget. Meget fornøyd hittil med hvordan nivået Fasiliteten fantastisk, så jeg meget fornøyd med valget jeg har tatt. Så gleder meg til fortsettelsen, og så har vi et utrolig godt hold som kan gjøre det veldig bra. Mine mål og ambisjoner I FC Midtjylland å vinne noe. Det var det vi snakket om før jeg signerte her, hva planene var. Det en klubb som skal være øverst I Danmark og vinne. Så jeg vil vinne med den klubben her. I min Molde vant vi både cupen og serien, så det ga mer smak til å vinne mer. Så jeg håper å kunne hjelpe til sammen med laget her og få en ny storhetstid her. Den beste spilleren jeg noen gang har spilt med må nok være Erling Haaland. Vi var på U-landshold sammen. Han skårte mye, men plutselig så bare sa det pang etter et U20-VM. Så hadde han ikke skårt de to første kampene. Og så plutselig I siste kampen skårte han 9 mål, og helt siden da så har han nesten ikke sett seg tilbake og skårer 2-3 mål hver eneste kamp, så han må nok være den beste spilleren. I U18 så var han liksom, han var en sterk, litt spinkel spiss, og du tenkte ikke over at han sånn wow liksom, han hadde øye for mål, men så plutselig så gikk han opp nesten 15 kilo. Ble ordentlig pakke og sterk og hele siden da, så da kunne man se at det her kunne bli veldig spennende. Slitsom. Jeg har vært skadet, så jeg måtte løpe litt med Jannik, og det var litt skit, men det var godt å få pusten tilbake igjen I hvert fall. Den største forskjellen som jeg merket vel intensiteten. Det mye, mye mer løping, mye høyere intensitet I alt man gjør. Det veldig direkte, og jeg slet litt I starten med å få holde pusten I gang, for det var mye høyere intensitet, men det begynner å komme seg nå. Ja, jeg visste at det var en stor klubb I Danmark. Jeg hadde sett i Champions League for noen sesonger tilbake, og selvfølgelig hørt mye om det, så jeg tenkte det var en stor klubb. Og så har jeg også kompiser som har spilt I Molde, som har vært på ungdomslaget her, Anders Hagelskjær. Og Sørlo selvfølgelig, som har vært der. Så jeg visste at det var en stor klubb, og så var det selvfølgelig... Jeg visste at det var et steg opp, men jeg var overrasket liksom, hvor stort det steget var, da. Fra Norge til Danmark.
Ja, nå vi ferdig med frokost, og så har vi yoga om en halvtime. Så det blir short. Det kan dere. Fortell om helgen. Følg meg. Min livrett er vel sushi, måske. Hvis jeg skal imponere hjemme, så lager jeg en god entrecote med noen kartofler og en god salat. På en kampdag så sover jeg ut, spiser en god morgenmat. Slapper litt av, så tar jeg meg en liten tur i naturen, får litt frisk luft. Beveger kroppen litt, tøy og bøy, før jeg spiser litt matchmeal. Og så liker jeg å være tidlig på stadion, så møter tidlig der. Gjør det jeg skal gjøre med fysio og kroppen før man klar for å gå ut og varme. I min fritid, når jeg ikke spiller fotball her, så er det mye... Liker å komme meg ut litt. Golfe gjør jeg en del. Jeg har ikke helt kommet i gang her, men det kommer nok etter hvert. Jeg har snakket med Dyr. Han mener jo selvfølgelig at han er ekstremt god. Det blir short å sette han litt på plass med golfen. Så vi får se hvordan det går. Dagen i dag har vært OK lang. To treninger, en ut på banen og en yoga. Så det er fint når man har fotballspillere å få dagene til å gå, så er det greit å være litt lenger på stadion. Jeg har ikke noe imot det. Ja, for å situere bedre når det er så tungt, så pleier jeg å ta litt isbad her, litt sauna. Dra hjem og slapper av litt. Kanskje tøyer og bøyer litt hjemme. Nei, i dag tror jeg det blir rolig. Været tilsier at det blir en dag på sofaen med noe godt på TV-en. Det er en god unnskyldning når det er sånt vær. Ses morgen!